Hei, jeg er egentlig norsk, så jeg skal ikke prøve på engelsk. Da har jeg 3 fyrstikkesker. Her. Sånn. Og den her er fyrstikker. Den er fyrstikker. Og den er fyrstikker. Og nå her ligger fyrstikkeskene. Den lager ikke lyd. Den lager ikke lyd. Og den lager ikke lyd. Skal åpne den. Sånn. Sånt. Og sånt. Hvordan jeg gjør dette kan du helt finne ut selv. Men det er opp til deg. Du kan lage en video om det, sende på YouTube om du vil. Eller bare se at jeg skal se den. Så kanskje jeg kan sende det rett eller ikke. Men jeg skal ikke avsløre noe nå. Så lykke til. Ha det!